Tenk på blenderen som pupillen i øyet. I lite lys må pupillen åpnes kraftig opp for å slippe inn nok lys, mens i mye lys blir det motsatt. Pupillen trekker seg sammen og slipper inn mindre lys. Når du trykker på kameraets utløser, arbeider blenderen sammen med lukkeren for å gi et riktig eksponert bilde. Det betyr at nok lys må komme inn gjennom objektivet og treffe bildebrikka som sitter bakerst i kameraet. For å illustrere hvordan forholdet mellom lukker og blender fungerer, skal vi bruke trakt og vann. Hvis du tenker deg at vannet representerer kameraets lukkertid, og traktåpningen representerer kameraets blenderåpning, så ser vi at en trakt med stor åpning lar vannet passere raskt, mens gjennom en trakt med liten åpning går det senere. På samme måte gir en stor blenderåpning kort lukkertid, og en liten blenderåpning lang lukkertid. Vi skal nå se videre hvordan blenderen styrer dybdeskarpheten i bildene dine. Og for å få det til, tar vi bildet av et sjakkbrett. Vi har sett på hvordan blenderen fungerer i teorien, og det er på tide å teste dette ut i praksis. Vi skal få være med på oppdrag med reklamefotograf Eirik Andresen. Ja, Eirik, hva skjer nå? Nå skal vi ta bildet av ei lue. Bruke liten dybdeskarphet, så at vi får produktet fram i fokus. Her har vi en veldig flott bakgrunn. Her er det veldig ryddig. Modellen fremheves godt, sånn at produktet som selvfølgelig skal være her i sentrum, kommer veldig godt fram her. Når jeg fotograferer sånn som nå, så passer jeg på å styre kameraet manuelt. Eller om du kan kjøre blendeprioritert. Altså du kjører en blendeprioritert med lite blendertall, sånn at du får en liten dybdeskarphet. Og så går jeg så nært opp til modellen, så jeg fyller flata på brikka mi. Dette her blir kunden fornøyd med. Ja, det gjør det. Er du fornøyd? Ja, veldig. Ja, men da er du fornøyd. Ja. Flott, takk skal du ha.